Hva skal vi kalle deg da? Tidligere verdensmester eller generalsekretær? Du, her i forbindelse med VM så er jeg generalsekretær. Ja. Verdensmester, det er veldig lenge siden. Vi lever litt på det nå. Ja, det er jo hyggelig at noen husker det fortsatt, ja. Men det er fryktelig mange år siden. Per, er du i rute med det som skal skje neste helg her? Ja, vi er i god rute. Selvfølgelig har det vært litt trøblete underveis i forhold til at vi ikke helt har visst hva vi kunne planlegge for. Alt fra null tilskuere til 600 tilskuere til 3000 tilskuere. Og så nå er det helt full åpning igjen, og vi kan planlegge ut fra våre opprinnelige planer. Og vi er i god rute. Bakken, som du ser, den er helt klar. Bare noe finpussing igjen. Og nå er det alt som skal inn i arenaen som skal rigges. Og vi er kommet veldig langt i riggen allerede, men kommende helg er liksom den store rigghelgen å gjøre alt klart. Og finpuss da til uka, slik at vi er 100% klar når testtoppinga begynner på onsdag til uka. Frivillige, hva betyr det for Modumbygg da? Du, dette betyr mye. Vi blir nærmere 1200 frivillige, og veldig mange av de kommer jo fra Modum. En bygd med snutt 15 000 innbyggere, så det sier alt om at det er stort engasjement i bygda for VM. Og det betyr mye, fordi du kan si alle de frivillige har en eller annen, veldig mange har en eller annen tilknytning til en klubb eller organisasjon her i bygda. Og de får jo da også dugnadsbetalt til klubben eller organisasjonen for den jobben de gjør. Så VM er jo med på å finansiere en del av den andre aktiviteten i bygda, og så det synes vi er veldig hyggelig. Ja, fortell, har du løftet fasilitetene for publikum? Ja, vi bygger nå, eller har nesten bygd ferdig nå, tribuner både på nord- og sydsiden, og det er jo for å tilrettelegge for de som virkelig er hoppinteresserte og vil se skiflyving, fra der hvor det er best å stå og se skiflyving, inn mot overgangen. Så de som vil se hopping på de beste plassene, de velger tribunebillett. Har det vært noen gravemaskin og noe retting på rekkeverket på siden her og litt sånn i sommer, eller er det bakken som kan være siste av fire? Du, bakken er helt eksakt sånn som man var fra siste renne her i 2019. Det har jo vært avlyst nå i 2 år. Vi har gjort en endring. Hoppfinkeren er senket fra 10,5 til 11 grader, som vi tror, eller Ole Gunnar Fidjestøl som rennleder, tror skal gi litt bedre og bedre svevkurve, som gjør at man kommer litt lavere inn i landinga, som er til det beste for hopperne. Så det er det eneste justeringen som er gjort. Da er det bare å ønske lykke til etter helgen da. Takk for det. Det blir veldig spennende, og vi ønsker alle publikummere hjertelig velkommen til Vikersund. Og billettene, de kjøper du på den linken som ligger under her. Takk for så på.